Mats Steen var bare 25 år da han døde av en uhelbredelig muskelsykdom. De siste 10 årene av sitt liv var han knapt ute av leiligheten. Han sov på dagtid og spilte dataspill om natten. Først etter at han var død, skjønte foreldrene at for Mats var ikke dataskjermen meningsløst tidsfordriv. Det var en port inn til et annet og bedre liv. I et digitalt rollespill kan man skape seg sitt alter ego, gi seg selv unike egenskaper og en helt egen historie. Som her i World of Warcraft, der man sammen med andre slike karakterer, altså gamere fra hele verden, løser oppgaver og beveger seg stadig dypere inn i en uendelig ekspanderende verden, uke etter uke, år etter år. Ja, Robert Steen, velkommen hit. Takk skal du ha. Det vi jo så her nå, det var vi fikk en innblikk i din sønns verden. Og det var jo en verden som også skulle få plass i hans bisettelse. På mange måter så kan man si at denne historien kanskje startet i kapellet under bisettelsen til vår sønn Mats. I den bisettelsen så dukket opp mennesker fra hele Europa. Mennesker vi aldri hadde truffet, mennesker vi ikke visste eksisterte, og som sitter der og sørger over en venn som er gått bort. Mennesker som heller ikke Mats traff i den fysiske verden, men som viste seg å være veldig, veldig nære venner. Du, jeg tror vi må begynne en del år tilbake, da Mats var liten. Hvordan skjønte dere at noe var galt? Allerede som 3,5-åring så begynte Mats å velge det vi kalte for andre strategier i leken med jevnaldrende. Han var ikke så interessert i å løpe om kapp. Han var ikke så interessert i å klatre i stigen på sklia. Selv om han var glad i å skli, han var ikke så glad i å gå i trapper, og valgte heller å gå rundt enn å forsere bratte skrenter. Det uroet oss som foreldre. Vi var førstegangsforeldre. Vi hadde aldri gjort det før, og vi var som alle andre foreldre sannsynligvis veldig urolig for alt som var avvik fra normalen. Og så ble det ikke noe bedre over tid. Så i en alder av 4,5, så får vi en diagnose som sier at han har en muskelsykdom som er utviklende over tid, og som ikke er helbredelig, og som kommer til å medføre at han får et forkortet liv, og et liv som i større utstrekning ikke kan utføres på samme måten som de som har full muskelkraft. Forstod han det selv etter hvert? Altså, hva som kunne dere... Fant dere liksom et tidspunkt hvor dere snakket med han om at hans liv ble forkortet? Det vi gjorde var at vi hadde en avtale oss imellom. Vi, Trude og jeg som foreldre, Mats som sønn, at han skulle få vite alt han ville vite. Vi hadde en veldig åpen og ærlig dialog om alt han ønsket seg, men vi hadde ikke noe behov for å dytte på han informasjon som han selv ikke etterspurte i dialogen med oss. Han spurte aldri om han kom til å leve et forkortet liv, men jeg er jo helt sikker på, siden han var på internett fra han var en 10-11-12 år gammel, at dette fant han ut av på egen hånd. Men han hadde heller ikke noe behov, tror jeg, for å dvele for mye ved det. Han levde et lykkelig liv, han var en glad gutt, han var en veldig tilstedeværende og nysgjerrig gutt, han var en verbalt sterk gutt. Og alt dette overrasket oss i og for seg, fordi at han hadde i forhold til det vi kalte for normalitet, et veldig begrenset liv. Hadde han bitterhet i seg også? Altså, kunne han liksom gi uttrykk for det? Definitivt. Jeg tror det ville vært umenneskelig, om ikke bitterhet, så i alle fall litt håpløshet. I og med at denne sykdommen er godt beskrevet i forkant, så kunne vi være litt tidlig ute, blant annet med hjelpemidler, sånn som rullestol. Det vi gjorde var at vi fikk rullestol til han før han behøvde den. Den sto i gangen hjemme. Han hadde ikke noe nødvendighet av den, men han skulle venne seg til den. Jeg tror han skjønte hvorfor den var der, for han likte rullestolen dårlig, og han kunne gå bort og sparke i den og være relativt sint på den rullestolen. Så han hadde jo alle disse, kall det, tristhetene, aggresjonen, sinne, hadde han nok i seg. Bitterhet er jeg ikke sikker på. Han tilbrakte jo veldig mye tid foran skjermen. Og etter hvert også
snudde døgnet mer eller mindre. Hvordan reagerte dere som foreldre på det? Vi var nok veldig tradisjonelle. Vi hadde jo, for det første så hadde vi nok en stor sårhet i oss at han ikke kunne leve et normalt liv. For oss et normalt liv at du står opp klokka 7, og så går du og legger deg klokka 10 eller 11. Det vår normalitet. For han så var det jo ikke noe å stå opp til. Etter at han var ferdig med utdanningen sin, så var etter hvert muskelkraften hans blitt så dårlig at det var lite annet han kunne gjøre enn også bruke tiden sin i den digitale verden. Og veldig mye av den digitale verden starter jo etter at arbeidstiden over. Da dukket hans venner opp i disse sosiale verdenene, i spillverdenen. Men du så bare at han satt foran skjermen? Jeg så bare at han satt foran skjermen, og det kanskje litt av det tradisjonelle til oss som foreldre. Vi observatører, i beste fall, til våre barn og deres liv i den verden. Mens på andre arenaer så vi nok i mye større utstrekning deltagere. Den digitale verden var vi en observatør til, og vi trodde vel i veldig stor utstrekning at dette var en form for tidsfordriv. Vi så ikke verdien i at dette var sosiale relasjoner, dette var forelskelser, dette var å bidra i andre menneskers liv, dette var å hjelpe andre, dette var faktisk å ha en verdi også for oss. Han beskriver det jo selv i sin blogg som at skjermen en port til en annen verden. Hvem var han konkret i den verden? Yndlingskarakteren hans var en figur som het Lord Iblin Redmore. Lord Iblin Redmore beskriver han som en nobel mann. Han detektiv og kvinneforfører. Og får man si veldig muskuløs. Og veldig muskuløs. Han var en stor mann, en muskuløs mann. Han hadde hestehale. Derav så fikk også Mats sitt kallenavn. Han ble av sine venner kalt The Fox. Men det var jo ikke bare krig i denne verden. Det var jo, som du sier, også kjærlighet. Ja, definitivt. Det var minst krig. Vi tror jo at spillverdenen stort sett mennesker som dreper hverandre. Det jeg etter hvert har lært, etter at jeg har blitt innvidd i denne verden, jo at mesteparten av tiden sosiale relasjoner. Man samles et sted, man tenner et bål. Mats eller Ibelin sin yndlingsrett var skilpaddesuppe. Og så forteller man historier. Man løper i skogen, man bader nakne. Man gjør veldig mye av det som jeg drømte om å gjøre da jeg var ung, men det jeg holdt på med var å stå i bogerbua og vente om det kom ut noen. Stort sett så var jeg alene. Han fikk sitt første kyss i denne verden? Ja, definitivt. Han satt ved et av disse bålene, da tror jeg han var 17. Og så kommer det en annen karakter, hun het Rumor, og napper fra han hatten, løper av gårde, stirrer tilbake. Han blir irritert, løper etter henne, og hun fanger ham og kysser ham. Da han 17, så det var nok hans første kyss, det tror jeg nok. Hvem var Rumor da? Rumor var en jente fra et lite sted utenfor Amsterdam i Nederland, Lisette. Hun var en av de som da kom, og som jeg ble kjent med første gangen i bisettelsen hans 8 år etter at de da hadde kysset hverandre første gang. Han ga deg jo et passord, og da han døde, så skrev du på bloggen. Så det vi gjorde var, dagen etter at han var gått bort, så skriver vi et innlegg på bloggen hans som vi kalte for A Journey Has Come to an End. Og så legger vi igjen vårt e-mailadresse, slik at det skal være en mulighet til å kunne kontakte oss dersom det var noen som leste dette. Det visste vi jo heller ikke. Så tok det noen timer, og så begynner de første historiene å komme. Da kom mailene. Da kom mailene fra mennesker som vi ikke visste eksisterte. Da kom historiene om hvordan de hadde opplevd samværet med vår sønn gjennom de siste årene. Da kom alle disse fram som vi ikke visste eksisterte. Så gikk det noen dager, og så begynte det å komme forespørsler. Forespørsler fra de samme menneskene som da befant seg rundt omkring i forskjellige land i Europa, om det var noen mulighet for at vi kunne akseptere at de kom til Oslo for å være med på bisettelsen av sin venn. Dette jo mennesker som jobber som frisører,
som fabrikkarbeidere, som kommunalt ansatte. De hadde ikke mye penger, men de hadde spleisa. De hadde altså lagt inn penger, alle disse som var en del av denne gruppa som spilte sammen, for at de som ønsket og hadde anledning til å reise til Oslo, hadde råd til å kunne kjøpe flybilletter og komme. Og så kom de. Fra alder 24 år var hun yngste, til 62, som var den eldste av den gruppa som kom til Oslo denne ettermiddagen. What are you thinking when you hear? I'm thinking, I wish I could totally understand Norwegian for a start. I mean, it's an amazing story. And I mean, I'm sitting here with my head going, this is a film. Of course. You know, I mean, you just feel... I mean, first of all, I feel towards you this feeling of loss, but the fact that you tell this story, that you feel there was life. There was a life. Not one that I'm totally understanding, but it's incredible. And it's also I think, very relevant for many people, because many people don't feel that they have insight in what their kids are doing. Definitivt. Og i tillegg til at det et liv, som Colin inne på, så det også håp. Fordi jeg tror veldig mange av oss voksne, min generasjon, vi har en frykt. Vi har en frykt for ensomhet. Og vi har en frykt for at våre barn skal bli ensomme. Og når vi ser at de sitter bare foran dataen og spiller, så frykter vi at de skal bli ensomme, og vi frykter at de gjør det fordi de ensomme. Og så det det motsatte som skjer. Du... Robert, det kanskje vanskelig for deg å svare på, men om du hadde visst det du vet i dag om Mats liv, det noe du hadde gjort annerledes? Jeg har tenkt mye på det, og kanskje det til og med kan være et råd til andre foreldre. Jeg har en datter, hun heter Mia, hun spiller håndball. Jeg har vært rundt i håndballhaller på Østlandet i mange, mange år. Du sitter i en kald hall klokka 7 om morgenen på en tribune av betong, og du fryser. Men du der. Du deltar i dine barns liv. Men av en eller annen grunn så har vi ikke brukt den samme tilnærmingen når det gjelder den digitale spillverdenen. Jeg ville gjort det. Jeg ville ha etablert en avatar, og jeg ville blitt med Mats, eller Ibelin, inn i Azeroth og møtt vennene. Da tror jeg at jeg ville hatt en relasjon til dem, også før de dukket opp i bisettelsen. Jeg vet du må med et fly, men tusen takk for at du kom her og fortalte om Mats. Takk skal du ha. Tusen takk for det.